Sommeren hadde festet sitt glødende lys over den vakre norske fjorden. Klippene reiste seg bratte, og vannet glitre under de lange dagslysøktene. Luften var fylt med duften av furu og ville blomster, og en mild bris ruslet gjennom tretoppene mens måker skrek i det fjerne. Sindre, Ingvild og Astrid var på sommerskole. Ingvild smilte, alltid på utkikk etter action. Hun snakket ivrig om dagens aktivitet, svømme over fjorden. Sindre, derimot, kjente en klump i magen. Han hadde aldri fortalt noen om sin frykt for dypt vann. Ingvild så på vennene sine med et glimt i øyet. Sindre, dette vil bli fantastisk. Hvorfor ikke prøve? Hun virket så trygg, og Sindre ønsket ikke skuffe henne eller Astrid. Han nikket motvillig, selv om hjertet hans banket raskt. De hutret lett da deres tær traff vannet. Ingvild ledet han, hennes fryktløshet smittet. Astrid fulgte, rolig og forsiktig. Sindre pustet dypt, prøvde å overbevise seg selv om at han kunne gjøre det. Bare svøm, tenkte han. Halvveis over fjorden begynte gamle minner å trenge seg på. Vannet føltes kaldere, mørkere. Hva hvis noe skjer? Tankene surrende. Panikken truet med å ta over. Det føltes som om han ikke fikk puste. Ingvild merket at Sindre sakket av. Hun snudde seg raskt og svømte tilbake mot ham. Du klarer dette, Sindre. Slapp av, vi er her, sa hun, stemmen fast, men oppmuntrende. Astrid kom nærmere, hennes blikk beroligende og mildt. Sindre trakk pusten dypt. Med vennenes støtte kjente han seg roligere. De snudde seg og svømte tilbake til land. Med hver svømmetak følte han seg sterkere, tryggere. Vel tilbake på stranden satte de seg sammen, så utover vannet. Noen ganger er det viktig å ta et skritt tilbake, sa Astrid med et smil. Utsikten herfra er fantastisk. Sindre lo lett og takket vennene sine. Han innså verdien av å møte frykt, men også betydningen av å ha gode venner ved sin side. Neste gang, sa han, skal jeg være klar. Og slik, under den gyllene sommerhimmelen, lærte Sindre ikke bare om mot, men også om hvor mye vennskap kunne bety. Let's take another listen. Here are today's vocabulary words, first in Norwegian, then in English. Glødende, glødende, glødende. Glowing. Klippende, klippende, klippende. Cliffs. Glitre, glitre, glitre. Shimmered. Duften, duften, duften. Scent. Furu, furu, furu. Pine. Ville blomster, ville blomster, ville blomster. Wildflowers. Bris, bris, bris. Breeze. Ruslet, ruslet, ruslet. Rustled. Skrek, skrek, skrek. Cried. Fryktløshet, fryktløshet, fryktløshet. Fearlessness. Motvillig, motvillig, motvillig. Reluctantly. Hjertet banket raskt, hjertet banket raskt, hjertet banket raskt. Heart pounding. Hutret, hutret, hutret. Shivered. Klump, klump, klump. Lump. Trenge seg på,
Trenge seg på. Trenge seg på. Intrude. Panikken. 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 Panic. Surrende. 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 Swirled. Roligere. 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 Calmer. Svømmetak. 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 Strode. Beroligende. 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 Soothing. Oppmuntrende. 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 Encouraging. Slapp av. Slapp av. Slapp av. Relax. Banket. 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 Pounding. Land. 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 Shore. Svømmetak. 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 Stroke. Stranden. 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 Beach. Verdi. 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 Valued. Mot. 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 Courage. Lett. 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 Lightly. Betydningen. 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 Importance.